Hei, folkens. Wow, det var høy musikk. Her var et spill jeg ville bare spille sånn plutselig. Jeg vet ikke hvorfor. Det er jo et cheat-spill da, men jeg tror det skal gå råd bra. Altså, jeg tenker på at... ja. Det, vi kan si at at seksåringer og oppover, kan jeg si da. Eller noe. Jeg vet ikke. Press game bar. Ok. jeg tror du redder politibilen etter noe. Det var i hvert fall veldig kult å liksom... Nice. Det er jo sånn trafikk med det her skurken kommer, liksom. Skal bare nå må jeg lade. Nei. Kom igjen, kvart. Token. Ok, det går bra. Og nå dør snart lastebilen her, ser jeg. To sekunder. Ok, da var jeg tilbake. Jeg er jordbordferdig barna imens. Jeg skal kjøpe det våpenet der. Det går bra greit. Sånn, og next level. Ok. Sykebil, pass deg. Det er synd å skade folk som må inn på sykehus. Men det... Det gjorde jeg heldigvis ikke denne gangen. Hvorfor la... Det er så vanskelig kontroller i spillet her. Der våpnet... Kom opp denne mannen her. Kom an, skyt! Nå dør snart. Hvor kan du peppre? Der, ja! Så er det sykebil. Så er jeg igjen. Ladda. Du ser det ikke, sikkert ikke, men skuddene mine er der nede, nå ser det ikke. Jeg kan ladde noe mens det ikke er 20 år. Da kan du da. Sånn, ble det stille der. Sikkert ingen som merker det, men... Hvis du skal høre noen i bakgrunnen, så er det Sofie. Men ingen må skylle på henne. Nice job. Fint å høre. Nå kjøper jeg en soldat. Så han sitter i bilen og passer på han også. Han er ikke så veldig bra da, men... Litt hjelp han. Det her våpen, altså. Ok, hvem vet hva vi skal kjøpe neste runde? Et annet våpen, for det her funker jo ikke. Come on! Det går ikke an å skyte med det våpenet! Jeg pleier jo så blir jeg litt stille, men det er liksom ikke så mye å prate om i det spillet her. Hvorfor kommer de i sånne biler, og ikke panservognbiler, liksom? De kommer liksom i kjempefine biler til mange millioner kroner, liksom. Ja, der var det litt mer tøff bil. Det er litt sånn kul musikk i det spillet her. Det hjelper meg ikke så mye, han drar meg. Men ja, som sagt, Sofie er i bakgrunnen, så... shit. Ja, har vi holdt på lenge, cirka et minutt. Ok,
Jeg bare lader sånn tilfellige ganger når, ikke, når jeg har lov til å lade, sånn som jeg... Når det er masse folk her, liksom, så kan jeg liksom ikke lade. Fordi med til krig, liksom, så burde du ikke lade tilfellig den ødelegge bilen, liksom. Men jeg lader når jeg kan. Han står og skyter hele tiden. Jeg vet ikke hvorfor. Går det an til å skyte han? Jeg har aldri prøvd. Men... ja. De kjørte ikke fort, de bilene her. Ah, kommer også Sofia på døra her. Klager det. Den skal vi kjøpe. Ok. To sekunder. Da er vi tilbake. Da håper jeg det er bedre. Nå har jeg fått kjøpt et ny våpen. Jeg husker... wow, det er lave lyd. Dette er vel en ordentlig pepper, hvis jeg skal si det. Ok, skriver bag. Skriver litt bar. Wow! Ja, den her tåler mye, folkens. Nei! Kom, kom, kom! Ja, seks oppover, fortsatt det her. Oha, la. Men folkens, hva skal dere gjøre sammen? Kommenter under. Jeg skal i hvert fall ta danske båten. Kose meg i Danmark. Og i Oslo og sånne ting. Ja, hva skal dere gjøre? Jeg synes det er morsomt å lese kommentarer og sånn. Og liksom høre hva dere sier. Sånn, da har jeg kjøpt en soldat til, så da... Sorry! Ikke skjøt en unnskyld om meg, men... jeg vil unnskyld for det. Det er masse trafikk, så... jeg har sprengt en unnskyldig bil. Åh, nå kommer det helikopter. Det hjelper ikke mye til det der, litt. Det er sikkert ikke så veldig bra våpen. Min tar jo den på en slag, liksom. Liksom bare tre skudd. Skjør, det går jo som en drøm. Åh, nei, det skulle jeg ikke sagt, ja. Jo, kanskje. Ja, nå ser jeg at den her... ja. Nå ser jeg at denne videoen begynner å bli litt lang, eller ikke lang og lang, men det skal ikke være så lange videoer fra denne serien. Jeg skal jo eventuelt kanskje avslutte denne serien. Skal vi si neste episode eller noe som blir siste episode. Kom igjen. Skal vi se, det her siste runde, sier vi bare. Nå kan dere finne det her spillet på i8, som sagt. Det heter Playhawall, etter en annen. Nei, nå glemmer jeg å spille. Dere tar den fremste her, etter en annen, sånn. Kul musikk, ja. Ja. Lader mens jeg kan, ja. Hjelpte nesten ingenting, det var bare et halvt gud som manglet. Ja. Yes, da var vi ferdig med dette spillet.
Oi, sjekk her at det der para. Jeg kan teste det ut. Sjekk. Shit, bli. Eller, jeg vet ikke. Det går sykt fort i hvert fall. Og det tar sykt lite skudd. Sånn halvt skudd kan kanskje ta den bilen. Nei, ikke halvt skudd. Dere skjønner hva jeg mener. Dette var første gangen jeg ladet, og nå gikk jeg halvveis en gang. Se nå. Det går jo som en drøm, det greiene her. Det burde vært skudd der opp alt. Dere ser meg som gikk i helikopter noe sånt. Dette var andre gangen jeg ladet. Oi! Sjekk her nå! Det der er litt sånn kul. Ikke det her er sniper? Det er det på meg nå. En sånn sniper-greie. Nei, kanskje ikke. Men da har jeg testet denne ut. Det har jeg spilt her. Spiller jeg kanskje 2-3 ganger før. Men ja. Vi ses i neste episode. Å nei, jeg taper! Ja. Gjør bare.